bu på bygda så være bonde, hausta så en sår. Bu på bygda så være bonde, hausta så en sår. Hausta så en sår. Hausta så en sår. Har vi lyst til å være delt et gøtt miljø, ut med bidra til å forme det sjøl. Vi forbadet en draum å få tag i taler i Aurdal skole. Gjæra dum til et hus der vi kan dyrke. Lidenskap. For bevegelse. I kveld så sender vi direkte fra Valdres, nærmere bestemt fra Frikarsmia her i Aurdal. I Valdres har vi små miljø, men store talent. Det er inspirerende å få trene med 100 meter talentet Laura og danseren Håkon. Så har store ambisjoner og brenn for bevegelse. Men jeg setter også stor pris på å treffe motionisten. Og folk på rehabilitering opplever gleden de har til å nå sine mål. Så kommer det talent etter talent. Her i Aus, i Frikar, kan du boltre deg et rikt utrustet treningssenter. Leike tuskeparken, trene yoga og pilates. Ballett, akrodans, halling og akrobatikk. Med 5 instruktører. Med stor lidenskap og brei kunnskap. Jeg drømmer om å skape et inspirerende treningsmiljø for både motionisten og toppidrettsutøveren. Et miljø der du kan følge deg fri. Vil du være med? Vil du være med? Vil du være med? Vil du være med?